plassplagg så sa du det bekymringsverdig om du gikk her I dag. Ja, altså det var bekymringsverdig for Sverige. Det riktig. Der Vassberg riktig. Men nå får Vassberg kjøre skiløypa, så skal jeg gå på ski. Hvis svenske kommentatorer blir sur, så ja, er det dobbelt seier. Jeg sa rett av at du en gris. Ja, jeg pratet med kona hans, så han evig det selv da. Eichmann gjorde en sånn vuggebevegelse når han gikk over målstreken, noe han har hentet fra deg. Ja, det var jævla arrogant. Skal ikke ingen synes du får sliten ut I den vårt ansikten? Jeg ser ikke sliten ut som han I hvert fall. Hva synes du om at du stiller opp som lettkledd forsidepike? Jo, jeg har jo sett deg lettkledd før, så... så for meg så var det ikke så nyhet som for deg. Så sa Bjørn Svan der at du riskerer å få norska folket imot deg på sånne anledninger. Hva sier du om det? Nei, altså, det Gunde sier, det går inn I øra og går ut I øra. Så det har blitt så mye dumme ting fra når jeg gubben her, at jeg orsker liksom ikke å svare på engang. Petter, Tone Damli singel, det noe for deg? Ja. Ja, når hun ble singel, da fikk jeg den, og da bestemte jeg meg for å gå 15.